Leksjon 1. Familiens baby. Min yngre bror babyen til familien, og han vant til å bli bortskjemt. Det vanlig med de yngste. Tror du det påvirker personligheten hans? Definitivt. Han selvsikker og utadvendt, men noen ganger litt for avhengig av andre. Det interessant hvordan fødselsrekkefølge kan forme noens karakter. Ekte. Jeg prøver å oppmuntre ham til å bli mer selvstendig. Det en god tilnærming. Søsken kan ha stor innflytelse på hverandre. Vi nærme hverandre, så jeg vil hjelpe ham å vokse mens han fortsatt støttende. Det høres ut som du gjør en god jobb. Familiedynamikk fascinerende. Takk. Det en lærerik opplevelse for oss begge. Leksjon 2. Statement halskjede. Hva slags tilbehør ser du etter? Jeg trenger et statementkjede og noen for allsidige deler. Det en god idé. Et statementstykke kan virkelig heve et antrekk. Nøyaktig. Har du noen anbefalinger til hvor du kan handle? Det en butikk i sentrum med unik design. Jeg kan ta deg dit. Det høres perfekt ut. Jeg vil gjerne finne noe dristig og iøynefallende. La oss gå denne helgen. Vi kan gjøre en dag ut av det. Jeg med. Det skal bli morsomt å utforske og finne noe spesielt. Avtalt. La oss finne de perfekte brikkene for å fullføre looken din. Leksjon 3. Hudpleierrutine. Jeg renser, toner og fukter hver dag. Stor. Det viktig å ta vare på huden din. Definitivt. Har du noen favorittprodukter? Jeg elsker å bruke naturlige ingredienser som aloe vera og rosevann. Det høres forfriskende ut. Hvor ofte gjør du en full hudpleierrutine? 2 ganger om dagen, morgen og kveld. Konsistens nøkkelen. Jeg må prøve noen av anbefalingene dine. Huden min kunne trenge litt ekstra pleie. Fortell meg hvordan det går. Hudpleie handler om å finne det som fungerer for deg. Takk for tipsene. Jeg spent på å se resultatene. Leksjon 4. Personverninnstillinger. Vi bør holde oss oppdatert på personverninnstillingene og være klar over risikoene. Avtalt. La oss sørge for at vi tar en nødvendig skritt for å beskytte informasjonen vår. Jeg sjekker kontoene mine på sosiale medier først. Vet du hvordan du justerer innstillingene? Ja, jeg kan vise deg. Det viktig å begrense hvem som kan se innleggene dine og personlige detaljer. Det en god idé. Jeg vil også aktivere tofaktorautentisering for ekstra sikkerhet. Smart trekk. Vi bør også være forsiktige med appene vi laster ned og koblingene vi klikker på. Absolutt. Det bedre å være trygg enn beklager når det gjelder personvern på nettet. La oss gjøre dette til en vanlig innsjekking. Å holde seg informert det beste forsvaret. Avtalt. Takk for tipsene. Jeg føler meg tryggere på å beskytte dataene mine nå. Leksjon 5. Dagligvarepåminnelse. Ja, vi går tom for brød og egg.
La oss ikke glemme å legge dem til listen. Bra samtale. Trenger vi noe annet mens vi er i butikken? La oss sjekke kjøleskapet. Vi trenger kanskje melk og smør også. Jeg tar en titt. Hva med snacks til uken? La oss ta litt frukt og nøtter. De er sunnere alternativer. Perfekt. Skal vi gå sammen eller bytte på å handle? La oss gå sammen. Det er morsommere, og vi kan dele oppgavene. Høres bra ut. Jeg tar tak i listen, og vi kan dra ut snart. Stor. La oss gjøre dette til en rask og effektiv tur. Leksjon 6. Blande sammen rutiner. Jeg prøver å blande sammen rutinene mine og finne aktiviteter jeg faktisk liker. Stor. Du vil se at de nyte treningsøktene dine gjør det mye mer effektive. Det er det jeg håper på. Har du forslag til morsomme aktiviteter? Hva med å prøve en dansetime eller gå på fottur? Begge er gode måter å holde seg aktiv på. Jeg har alltid hatt lyst til å prøve å danse. Kanskje jeg melder meg på en nybegynnerklasse. Det er en fantastisk idé. Det er også en fin måte å møte nye mennesker på. Ekte? Jeg skal se etter klasser i nærheten og prøve det. Fortell meg hvordan det går. Jeg er spent på at du finner noe du liker. Takk. Jeg skal holde deg oppdatert på fremgangen min. Leksjon 7. Jubel i gatene. Publikum var fylt med eventyr og ære, og de jublet entusiastisk i gatene. Det høres ut som et utrolig øyeblikk. Hva feiret de? Det var en seiersparade etter at laget vant mesterskapet. Jeg kan forestille meg energien og spenningen. Det må ha vært uforglemmelig. Det var det virkelig. Hele byen kom sammen for å feire prestasjonen. Slike øyeblikk minner oss om kraften i enhet og felles glede. Absolutt. Det er inspirerende å se hvordan sport kan bringe mennesker sammen. Vi bør planlegge og delta på et slikt stort arrangement en dag. Jeg vil gjerne. Det er en opplevelse alle bør ha minst én gang. Leksjon 8. Støtte for netthandel. Kunder kan bestille og betale for produktene eller tjenestene de kjøper på nettet og motta støtte ved å klikke på en knapp. Det er det fine med e-handel. Det er så praktisk og brukervennlig. Tror du netthandel vil erstatte fysiske butikker fullstendig? Ikke helt, men det endrer definitivt måten vi handler på. Ekte? Muligheten til å sammenligne priser og lese anmeldelser på nettet er en gamesjanger. Og støttesystemene, som LiveChat og enkle returer, gjør det enda bedre. Det er utrolig hvordan teknologi har forvandlet handleopplevelsen. La oss omfavne det beste fra begge verdener, bekvemmelighet på nett og butikkopplevelser. Avtalt. Fremtiden for shopping ser lys ut. Leksjon 9. Diffuserende spenning. For å spre spenning i utfordrende situasjoner, synes jeg også at aktiv lytting hjelper. Det gjør det virkelig. Det viser den andre personen at du verdsetter deres perspektiv. Nøyaktig.
Det handler om å forstå før man blir forstått. Har du andre strategier for å håndtere vanskelige samtaler? Å holde seg rolig og fokusere på løsninger i stedet for skyld fungerer bra. Det er en flott tilnærming. Det holder samtalen produktiv. Det er ikke alltid lett, men det har vært innsatsen for å opprettholde positive relasjoner. Avtalt. La oss øve på disse teknikkene i våre daglige interaksjoner. Høres ut som en plan. Kommunikasjon er nøkkelen til å løse konflikter. Leksjon 10. Forhandling av betalingsvilkår. Det høres rettferdig ut. Kan vi forhandle betalingsbetingelsene også? Selvfølgelig. Hva hadde du i tankene? Jeg tenkte å dele opp betalingen i 2 avdrag. Det kan fungere. La oss diskutere tidslinjen for hver avdrag. Hva med 50% på forhånd og resten ved ferdigstillelse? Det er rimelig. Jeg utarbeider avtalen og sender den til vurdering. Perfekt. Jeg setter pris på din fleksibilitet og vilje til å jobbe med meg. Min glede. La oss sørge for at begge parter er fornøyd med vilkårene. Avtalt. Ser frem til et vellykket samarbeid. Leksjon 11. Lang time no si. Hei, lenge ikke sett. Hvordan har du hatt det? Jeg har vært flink, bare vært opptatt med jobb og liv. Hva med deg? Samme her. Det er en stund siden vi tok igjen. Vi bør beskytte oss selv og sette av tid til disse samtalene. Absolutt. Livet blir hektisk, men det er viktig å holde kontakten. Ekte? Hva har du holdt på med i det siste? Noe spennende? Jeg har reist litt og utforsket nye hobbyer. Det har vært forfriskende. Det høres fantastisk ut. Noen favorittdestinasjoner eller hobbyer så langt? Jeg ble forelsket i fotturer og besøkte noen nasjonalparker. Du burde bli med meg en gang. Jeg vil gjerne. La oss planlegge noe snart. Det er flott å koble til igjen. Leksjon 12. Årstidenes syklus. Sommeren går over i høst, så kommer vinteren igjen. Årstidene følger etter hverandre. Det er fascinerende hvordan naturen har sin egen rytme, ikke sant? Absolutt. Hver årstid bringer noe unikt og vakkert. Har du en favorittårstid? Jeg elsker høsten, fargene, den skarpe luften og de koselige stemningene. Hva med deg? Jeg er et sommermenneske. Jeg elsker de lange dagene og det varme været. Det er rettferdig. Det er utrolig hvordan årstidene former våre opplevelser og stemninger. Ekte. Det er en påminnelse om at endring er konstant og naturlig. La oss nyte hver sesong så lenge den varer. De har alle noe spesielt å tilby. Leksjon 13. Arv for fremtidige generasjoner. Å skape en arv for fremtidige generasjoner er så viktig. Hvor skal vi begynne? Kanskje vi kan fokusere på bærekraft og utdanning. Det er nøkkelområder. Det er en god idé. Å lære neste generasjon å ta vare på planeten er avgjørende.
Nøyaktig. Vi kan også dokumentere historiene og lærdommene våre slik at de kan lære av. Jeg elsker det. Å dele visdom og erfaringer kan ha en varig innvirkning. Det handler om å plante frø i dag så vi vokser til noe meningsfylt i morgen. La oss begynne i det små, men tenke stort. Hver innsats teller. Avtalt. Sammen kan vi gjøre en forskjell for fremtiden. Dette er inspirerende. La oss ta det første skrittet og se hvor det fører. Leksjon 14. Januarbluss. Januar er den første måneden i året, og det er vanligvis kaldt i januar. Ekte. Det er en tid for nye starter, men kulden kan gjøre det vanskelig å holde seg motivert. Har du noen tips for å slå januarblussen? Jeg prøver å holde meg aktiv og sette meg små, oppnåelige mål. Det hjelper å holde meg positiv. Det er smart. Jeg liker også å planlegge noe morsomt å se frem til, som en tur eller et arrangement. Flott idé. Å ha noe spennende i horisonten gjør kulden mer utholdelig. La oss gjøre denne januar til en god en, til tross for været. Avtalt. En positiv tankegang kan komme langt. Her er en ny start og et godt år foran oss. Leksjon 15. The Call of the Millennium. Tusenårskallet fortsetter å være et program som din generasjon gir videre. Det er et stort ansvar, men også en spennende mulighet til å forme fremtiden. Tror du vi er på rett vei med endringene vi gjør? Noen områder går bra, men det er fortsatt mye arbeid å gjøre. Ekte. Det handler om å balansere innovasjon med å bevare det som er viktig. Nøyaktig. Vi må tenke langsiktig og vurdere virkningen av våre handlinger. Det er inspirerende å se hvor mye potensial det er for positiv endring. La oss fortsette å presse fremover og legge igjen en arv vi kan være stolte av. Avtalt. Fremtiden er i våre hender, og vi har dette. Leksjon 16. Hold deg motivert. Å holde seg motivert kan være tøft. Hvordan holder du deg selv på sporet? Jeg sørger for å sette meg klare mål og belønne meg selv ved fullføring. Det er en flott strategi. Bryter du målene dine i mindre trinn? Ja, det får dem til å føle seg mer håndterbare og mindre overveldende. Jeg skal prøve det. Noen ganger mister jeg motivasjonen når målet virker for stort. Å bryte det ned hjelper. Og å feire små seire holder farten oppe. Hva slags belønninger gir du deg selv? Det kan være noe enkelt, som en godbit eller en pause for å gjøre noe jeg liker. Det høres motiverende ut. Jeg vil begynne å sette meg mindre mål og belønne meg selv også. Leksjon 17. Prøv yoga. Jeg har tenkt på å legge til yoga i rutinen min. Det er en god idé. Det er perfekt for å forbedre fleksibilitet og avslapning. Jeg er imidlertid ikke særlig fleksibel. Tror du jeg kommer til å slite med det første? Alle begynner et sted. Yoga handler om fremgang, ikke perfeksjon. Det er betryggende. Bør jeg bli med på et kurs eller prøve det hjemme?
En klasse kan være bedre for nybegynnere. Instruktøren kan veilede deg. Godt poeng. Jeg skal se etter en nybegynnerklasse i nærheten. Fortell meg hvordan det går. Jeg er sikker på at du vil elske det når du først kommer inn i det. Takk for oppmuntringen. Jeg er spent på å prøve det. Leksjon 18. Kommunikasjonsstiler. Har du observert noen forskjeller i kommunikasjonsstiler? Ja, noen mennesker er direkte, mens andre er mer subtile. Det er interessant. Tror du kulturell bakgrunn spiller en rolle i disse forskjellene? Definitivt. Kultur former hvordan vi uttrykker oss selv og tolker andre. Det er sant. Det er viktig å være klar over disse forskjellene for å unngå misforståelser. Nøyaktig. Aktiv lytting og empati kan bygge bro over gapet. Jeg skal ha det i bakhodet. Kommunikasjon er en så viktig ferdighet. Det er det virkelig. La oss øve på å være mer oppmerksomme i samtalene våre. Avtalt. Bedre kommunikasjon fører til sterkere relasjoner. Leksjon 19. Vikingenes arv. Ikke for å angripe, men selv om vikingene var kjent som heftige krigere, bygde de også utrolige skip og utforsket nye land. Det er sant. De var mer enn bare krigere, de var dyktige håndverkere og navigatører. Tror du arven deres ofte blir misforstått? Definitivt. Deres bidrag til leting og handel blir ofte oversett. Det er fascinerende hvordan historien kan forenkle komplekse kulturer til stereotypier. Ekte. Vi bør grave dypere for å forstå hele bildet. La oss lære mer om deres prestasjoner utover kampene. Avtalt. Det er så mye å sette pris på med deres oppfinnsomhet og motstandskraft. Historien er full av overraskelser når du ser utover overflaten. Leksjon 20. Gratis retur. Høres flott ut. Tilbyr de gratis retur hvis noe ikke passer? Ja, det gjør de. Det er en av grunnene til at jeg elsker å handle der. Det er en lettelse. Det fjerner stresset ved netthandel. Nøyaktig. Du kan prøve ting hjemme og returnere det som ikke fungerer. Har de en frist for retur? Vanligvis 30 dager, men det er best å sjekke retningslinjene deres for detaljer. Godt å vite. Jeg skal sørge for å beholde taggene på i tilfelle. Smart trekk. Det er alltid bedre å være forberedt. Takk for tipset. Jeg gleder meg til å handle med selvtillit nå. Leksjon 21. Lord Stocktons arv. Så lenge siden som i 1962 var det lord Stockton, tidligere Harold Macmillan, som først fremmet ideen om økonomisk modernisering. Det er fascinerende. Tror du ideene hans fortsatt har relevans i dag? Absolutt. Mange av prinsippene hans om å balansere vekst og sosial velferd er fortsatt omdiskutert. Det er utrolig hvor fremtidsrettet han var for sin tid. Hva var hans største bidrag? Han understreket viktigheten av teknologi og utdanning for å drive økonomisk fremgang. Det er noe vi fortsatt prioriterer i dag. Tror du arven hans er fullt ut anerkjent?
Ikke alltid. Arbeidet hans blir ofte overskygget av senere politiske skikkelser, men hans innvirkning er ubestridelig. Vi bør se på ideene hans på nytt og se hvordan de kan gjelde moderne utfordringer. Avtalt. Historien har mye å lære oss hvis vi er villige til å lytte. Leksjon 22, helikoptertur. Helikopterets propeller gikk rundt da jeg gikk på. Det var en så spennende opplevelse. Det høres spennende ut. Var du nervøs i det hele tatt? Litt, men piloten var veldig betryggende, og utsikten var verdt det. Hva så du der oppe? Byen så utrolig ut, som en miniatyrmodell med bittesmå biler og bygninger. Jeg har alltid hatt lyst til å prøve en helikoptertur. Hvor lenge varte det? Omtrent 20 minutter, men det føltes som om tiden fløy av gårde. Du bør definitivt prøve det. Jeg legger den til i bucketlisten min. Det høres ut som et uforglemmelig eventyr. Det er det virkelig. Gi meg beskjed når du er klar, så kan vi gå sammen. Leksjon 23, bestemors loft. Jeg var glad for at hun ba meg hjelpe til med å rydde opp på loftet hennes. Det er fint. Hva fant du der oppe? Bestemoren min sier at loftet hennes er fullt av søppel, men det er faktisk en skattkiste av minner. Oppdaget du noe interessant? Gamle fotoalbum, vintage klær, og til og med noen håndskrevne brev. Det høres fantastisk ut. Det er som å gå tilbake i tid. Nøyaktig. Det har vært en fin måte å få kontakt med henne og lære om vår familiehistorie. Du bør dokumentere alt. Det er en del av arven din. Det er en god idé. Jeg begynner å organisere den i en utklippsbok eller digitalt arkiv. Leksjon 24, tollfri shopping. Er prisene i tax-free-butikker billigere enn vanlige butikker? Det kommer an på varen, men det er ofte gode tilbud på luksusvarer og alkohol. Det er greit å vite. Har de et bredt utvalg av produkter? Ja, du kan finne alt fra kosmetikk til elektronikk, avhengig av flyplassen. Jeg må sjekke det ut neste gang jeg reiser. Noen tips for tollfri shopping? Sammenlign priser på forhånd og vet hva du leter etter. Det er lett å la seg rive med. Gode råd. Jeg skal lage en liste og holde meg til den. Sjekk også avgiftsfri grenser for destinasjonen for å unngå ekstra avgifter. Takk for tipsene. Jeg gleder meg til å handle smartere på min neste tur. Leksjon 25, vegetariske alternativer. Har de vegetariske alternativer på restauranten? Ja, det gjør de. Jeg så en rekke vegetariske retter tilgjengelig på menyen. Det er flott. Jeg har prøvd å spise mer plantebaserte måltider i det siste. Jeg også. Det er bedre for helsen og miljøet. Hva er din favoritt-vegetarrett? Jeg elsker en god grønnsaksrøre eller en solid linsesuppe. Hva med deg? Jeg er en fan av vegetarisk sushi og falafelwraps. De er så smakfulle. Vi bør prøve de vegetariske alternativene sammen en gang. Det er alltid gøy å utforske ny mat.
Avtalt. La oss planlegge middagsdate og gjøre det til en vegetarisk kveld. Høres perfekt ut. Jeg gleder meg allerede. Leksjon 26, løpesko. Jeg ser etter et par nye joggesko. Noen anbefalinger? Definitivt. Jeg ser etter et par med god demping og stabilitet. Samme her. Har du et favorittmerke? Jeg har hatt gode erfaringer med merker som Brooks og Asics. De er gode for lange løp. Jeg skal sjekke de ut. Bør jeg gå til en spesialbutikk for en montering? Ja, det er verdt det. De kan analysere garngarten din, anbefale de beste skoene for deg. Det er smart. Jeg vil ikke ende opp med noe som gjør vondt i føttene mine. Nøyaktig. Å investere i de riktige skoene gjør hele forskjellen. Takk for rådet. Jeg besøker en butikk denne helgen. Leksjon 27, ferieplaner. Hvor lenge blir du på ferien? Vi planlegger å bli en uke. Hva med deg? Bare en langhelg, men jeg håper å få mest mulig ut av den. Hva står på reiseruten din? Utforske byen, prøve lokal mat, og kanskje en dagstur til landsbygda. Det høres avslappende ut. Vi planlegger å besøke museer og gå noen fotturer. Hyggelig. Det er flott å blande kultur og natur. Nøyaktig. La oss dele bilder og historier når vi kommer tilbake. Avtale. Ha en fantastisk tur. Leksjon 28, kunstprosjekter. Vi brer ut store ark og bruker maling eller fargestifter til å lage bilder. Det høres så gøy ut. Gjør du dette ofte? Ja, det er en fin måte å slappe av og være kreativ på. Hva slags bilder pleier du å lage? Noen ganger landskap, noen ganger abstrakt design. Det kommer an på humøret mitt. Det vil jeg gjerne prøve. Det høres terapeutisk ut. Det er det virkelig. Du bør bli med meg neste gang. Jeg vil gjerne. La oss gjøre det til en vanlig ting. Perfekt. Kunst og godt selskap, hva mer kan vi be om? Leksjon 29, den modige katten. I går kveld jaget hun en edderkopp, men var redd for å ta på den. Det er så morsomt. Katter er så nysgjerrige skapninger. Om natten krøller hun seg sammen i sengen min med meg. Det er det søteste. Ligger hun alltid med deg? De fleste netter. Det er som å ha en liten lodden romkamerat. Det er bedårende. Vekker hun deg tidlig? Noen ganger, men jeg bryr meg ikke. Spinningen hennes er så beroligende. Du er heldig som har en så kjærlig følgesvenn. Det er jeg virkelig. Hun er min lille skygge. Leksjon 30, den olympiske ånd. Den olympiske sporten er virkelig internasjonal i sin natur, slik de Coubertin ville ha ønsket det. På den annen side er det også en plattform for å vise nasjonal stolthet og enhet. Ekte.
Det er en vakker balanse mellom konkurranse og kameratskap. Tror du OL fortsatt lever opp til sine opprinnelige idealer? For det meste, ja. De bringer mennesker sammen og inspirerer til fortreffelighet. Det er utrolig hvordan sport kan overskride grenser og kulturer. Nøyaktig. OL minner oss om hva vi kan oppnå når vi jobber sammen. La oss håpe ånden i lekene fortsetter å inspirere fremtidige generasjoner. Avtalt. Verden trenger flere øyeblikk av enhet som dette. Leksjon 31. Sjokkerende oppdagelse. Jeg ble sjokkert tidligere i dag. Jeg hadde aldri sett en katt drikke te før. Virkelig? Det er så uvanlig. Katter unngår vanligvis alt som ikke er vann eller melk. Jeg vet. Den satt der og skvattet teen som om det var det mest normale. Kanskje det var nysgjerrig eller tiltrukket av lukten? Katter kan være så uforutsigbare. Jeg tror tusenbein som kryper i nærheten må ha distrahert meg først. En tusenbein? Det høres ut som en begivenhetsrik dag. Det var det. Jeg vil aldri glemme synet av den katten som nipper til te så rolig. Naturen har alltid måte å overraske oss på, ikke sant? Absolutt. Det er øyeblikk som disse som gjør livet så interessant. Leksjon 32. Finne løsninger. Jeg har fokusert på å finne løsninger på noen utfordringer på jobben, og det har vært veldig givende. Det er utmerket. Hvilke prestasjoner er du mest stolt av så langt? Jeg klarte å strømlinjeforme en prosess som forårsaket forsinkelser, og det har gjort en stor forskjell. Det er imponerende. Det må føles flott å se innsatsen lønne seg på en så håndgripelig måte. Det gjør det. Jeg har også jobbet med å forbedre teamkommunikasjonen, noe som har forandret spillet. Kommunikasjon er så viktig. Hvordan nærmet du deg det? Jeg introduserte ukentlige innsjekkinger, oppfordret alle til å dele ideene sine åpent. Det er en fantastisk strategi. Det skaper et mer samarbeidsmiljø. Nøyaktig. Det er utrolig hvor små endringer kan føre til store forbedringer. Leksjon 33. Ideer til festantrekk. Det er fest i kveld, og jeg er usikker på hva jeg skal ha på meg. Noen ideer? Hva med å prøve en trendy jumpsuit? Det er stilig og behagelig for en kveld ute. En jumpsuit? Det er et interessant valg. Jeg har aldri brukt den før. Det er en flott måte å skille seg ut på, og du kan utstyre den for å matche festens stemning. Det høres gøy ut. Tror du en dristig farge eller en nøytral tone ville fungere bedre? En dristig farge vil definitivt gjøre en uttalelse, men nøytrale er alltid stilige. Jeg tror jeg går for noe dristig. Det er tross alt en fest. Perfekt valg. Du vil se fantastisk ut og føle deg trygg. Takk for forslaget. Jeg er spent på å prøve noe nytt.